Har du noe spørsmål, bruk hashtag Spør Kasper. Hei alle sammen, og velkommen til Spør Kasper. Denne gangen her så har ikke jeg så veldig mye spørsmål, så jeg håper til neste gang at dere stiller litt flere spørsmål enn bare de jeg fikk nå, som var ganske bra. Så la oss starte. Hva er favorittferiestedet ditt? Når det kommer til reisesteder, så er jeg veldig glad å være hjemme egentlig i Norge, så jeg er ikke så veldig glad å dra på ferie, men det kommer kanskje som en sjokk, men en av mine favoritt feriesteder må bli Thailand. Litt på grunn av at jeg synes Thailand er et fint land, ikke bare fordi jeg kommer derfra, men det er ganske fint land, det er god mat, og det er ganske jordnære og hyggelige personer eller folk da, som bor i det landet. Så Thailand må bli svaret mitt. Kommer det en ny serie på kanalen din i fremtiden? Det er planer å komme ut en ny serie som handler om litt mer kamerating. Det blir med en sånn tips og triks kamerating. Jeg er litt usikker når jeg kommer starten, men det skal være en serie som handler om at dere kan stille meg spørsmål om alt som har med kamera, så vil jeg ta og svare på det. Det blir på en måte en Q&A, men at det drar mer ut for å vise. For eksempel hvis noen lurer på hva en gyllene snitt er, eller hva slags kamera man burde bruke, eller er denne mikrofonen bra, og videre og videre. Så det er en serie som er planlagt, men jeg har enda ikke tatt og filmet den da, men det kommer rundt hjørnet, tror jeg. Jeg tror ikke jeg er så lenge til at jeg kommer til å starte en serie, i hvert fall. Hva ville du gjort hvis du hadde vært en president i USA for en hel dag? Å være president en hel dag er ikke mye, men jeg hadde i hvert fall tatt og fightet mot rettigheter, at jeg ville hatt at folk skulle hatt det bra og prøve å løse litt konflikter. Nå er ikke jeg så veldig inne i politikk og ting og tang og den delen der. For å være en president for en dag, så hadde jeg nok fightet for rettigheter for folk som bor i USA, og forhåpentligvis prøvde å rette opp litt ting som er litt problemer da. Var du god på skolen? Jeg var ikke direkte veldig god på skolen. Jeg satt veldig mye for meg selv på skolen, fordi jeg ble litt fryst ut på skolen når jeg var yngre, skal vi si på den måten. Så jeg satt veldig mye og jobbet for meg selv. Trengte jeg hjelp, så fikk jeg sjelden hjelp av lærer, så det endte med egentlig at jeg satt for meg selv å jobbe. Om jeg var god, det, altså jeg var god på noe, og så var jeg også veldig dårlig på noe annet. Jeg var veldig god på matlaging og sånne ting, og så var jeg veldig dårlig på matte og litt sånne ting da. Så jeg var egentlig mer god på det jeg likte å gjøre, og dårlig på det jeg ikke likte. Liker du fortsatt Pokémon Go? Pokémon Go er fortsatt bra, men jeg må innrømme det at det begynner med litt kjedelig. Ikke fordi spillet ikke seg selv er sånn dør ut, men jeg føler at det må komme snart en ny oppdatering. Og jeg vet at det kommer en generasjon 2. Jeg hører litt riktig at det kommer i neste år. Og jeg hører riktig at det kommer neste måned. Jeg har mer tro at det her ny oppdatering kanskje kommer mer i sommertiden. Så det er noe jeg ser frem til. Og når generasjon 2 kommer tilbake, så skal jeg love deg at det blir mye på Pokémon Go på kanalen. Satser du på YouTube? Ettersom jeg har holdt på noen par måneder med YouTube nå, og jeg ser fremgang i YouTube, jeg trives med det jeg gjør, jeg laster opp video daglig, og jeg får også veldig hyggelige kommentarer av dere som ser på. Så om jeg satser på YouTube? Ja, det gjør jeg. Jeg satser på YouTube. Akkurat nå som det ligger nå, så står kanalen min litt fast. Jeg driver og tenker litt på et nytt konsept, slik at mitt konsept ikke blir veldig lik til en annen person, fordi jeg og en annen har ganske lik konsept. Så hvis jeg får bytte av konseptet og kanskje en typ annen karakter i mine videoer, så tror jeg at det vokser litt grann kjappere, men jeg er litt usikker hva jeg skal litt forandre på. Hvis dere har noen tips på hva dere vil se mer av, og på en måte hva dere liker med, altså hva dere hadde likt da, hvis jeg skulle forandre på noe, så gjerne kommenter det nede i kommentarfeltet. Har du tips til webkamera? Det er mange som bruker Logitech-kamera. Den jeg hadde anbefalt ligger på 845 kroner. Den heter egentlig Logitech HD Pro C920. Heter den, og den kan du få kjøpt i diverse butikker på nett, og i butikker så klart, men du finner også den på Komplett
www.kaspedenne.no. Det var egentlig alle spørsmålene for i dag. Jeg håper på, som jeg sa, til neste Spør Kasper, så håper jeg det er flere som kommenterer. Dette er, ellers blir det veldig kort serie, men jeg håper på at dere likte denne her kun en her. Hvis du gjorde, ta og lik denne videoen her med en hashtag tommel opp, så det pleier jeg å si. Kommenter nede i kommentarfeltet med hashtag spør Kasper hvis det er noe du har lyst til å skrive og spørre meg om. Og så må jeg si tusen takk til en som heter Rullende Kjøttkake, som da har laget outroen. Bildet som da kommer nå. Så snakkes vi. Ha det bra.